Kjole hopp alle sammen, og hjertelig velkommen til The Sims 4. Dette har jeg gledet meg til å spille veldig, veldig lenge, så nå har jeg tenkt å gjøre det. Og vi starter jo på det eneste logiske stedet, som er å skape en sim. Og der har vi jo mange valg. Jeg tror jeg skal være ung voksen, så da kan jeg bo alene. Og her bestemmer stemme, ja. Ok, ja, greit. Den stemmen skal vi ha. Høres så macho ut som overhovedet mulig. Gå med selvtillit, da. Der, ja. Den der måten skal vi gå på. Feminint ganglag skal vi ha. Så fint. Da vet vi det. Velge ambisjon, da. Oi, sånn. Her skulle jeg egentlig hatt hjelp av dere, da. Men jeg tror kanskje jeg skal starte og bare velge litt likevel, ja. Hvis, altså, så vidt jeg har forstått, så skal man gjennom mange ambisjoner, da. Jeg har spilt litt i det siste, og jeg har vært gjennom mange ambisjoner selv, i hvert fall. Så starte med kjærlighet som ambisjon, da. Og da å finne sin sjelevenn. Er ikke det hyggelig, ja? Jeg tar det. Det er en romantiker som har noen personlighetstrekk, da. Kan gjøre det litt vanskelig for meg selv. Du vet at jeg er bråsint. Og ikke selvsikker, det må jeg ikke være. Men det kan jo lønne seg å være romantisk, da. Nei, det blir trist, da. Nei, jeg skal være kreativ i hvert fall, siden kreativitet er kult. Så bråsint, kreativ og... Åja, jeg velger alt sammen på følsom, jeg nå. Ok, det er jo... Okay, jeg kan bare ha en på følsom, da. Ok. Ok, vi ser litt her, da. Jeg må være nerd, da. Jeg er nødt til å være nerd. Og sist, men ikke minst, en bråsint nerd som er ambisiøs. Nei. Som er snill. Ok. Ok, jeg tror jeg skal være en bråsint nerd som er veldig snill. Så jeg er snill, bråsint og nerd. Ok, det er vi inne på nå. Det er vi inne på nå. Det begynner å bli bra. Det er det valgt. Skal vi begynne å titte litt på utseendet, da? Jeg har lyst til å være skikkelig weird. Ja, grønn hud, for eksempel. Bråsint nerd som er snill. Det begynner å ligne på Shrek her, altså. Ok, ja, greit, men vi lager en Shrek-versjon av meg, da. Finne det ansiktet som ligner mest på meg, det er veldig vanskelig å si, da. Ok, jeg vet at det ikke ligner på meg, men det skal jo ikke ligne på meg, det er jo ikke meg. Åh, jeg blir forvirret av dette spillet, det er jo så ekte. Jeg skal i hvert fall ha grønn hud, og så går vi videre, da. Han har en skjønnhetsflekk, det er alltid flott. Hårsveis. Ok, han skal ha langt, flott hår. Han er en vilter type. Og jeg tror det skal være sort, ja. Det er vel... Nei, knallrødt skal det håret være. Det var rart. Ja, ja. Men han skal være en skjeggete type også, han. Så her er det bare å glede seg. Oi, oi, oi. Ok, jeg skal ha den kuleste orken. Den er rosa. Åh. Det er så mange valg. Jeg tror jeg skal lage en skikkelig weirdo. Ok, nå begynner det å bli ganske spesiell. Jeg ser på den personen her at han kanskje trenger litt endringer personlighetsmessig etter hvert, altså. Sånn, han er ikke den bråsinte, snille nerden som jeg en gang så. Du skal selvfølgelig ha røde øyne. Det blir nesten rosa. Det blir nesten rosa. Jeg lurer på om vi må gjøre skjegg i rosa også, jeg. Rosa skjegg og litt sånn rosa-aktig øyne. Ja, vi går for det. Og sminke skal ha det. Det var tøft det der da, men... Ja, du er en spesiell type, du! Du er jagge med en spesiell type! Lov det da. Jeg ser hva han her vil. Jeg ser nå hva han her vil. Få på litt grann øyeskygge der. Ja, vi tar den øyeskyggen der. Du skal bli musiker, du. Det er det ikke noe tvil om. Det er det ikke noe tvil om. Greit, da ser det ut som en kar som lager tøff musikk. Jeg tror jeg gjør ferdig utseendet ditt først, så ser vi hva slags type du er etter det. Men musiker, det er ikke noe tvil om at du skal bli musiker i hvert fall. Hva slags type musiker da? Vi må endre litt på klærne dine. Her var det mye fint da. Jeg tror du skal bli en rockemusiker, ja.
en litt sånn spesiell rockemusiker. Tror vi snakker business der. Og så må vi finne en tøffere bukse. Ja! Noe tighte jeans. Feite jeans. Feite kule jeans. Der er noen flotte chinos. Det tror jeg vi snakker business, altså. Jeg synes det var fine de skoene du hadde. Tøffe skoene der. Skal han ringe da? Skal han ringe? Jeg klarer ikke å se helt om det. Skal han ringe, skjønner du? Oi, det er nesten min klokke. Det må vi gå for. Der tror jeg jagger meg vi har det. Jeg tror vi har, ass. Det er buksene vi skal gå for. Men nå tror jeg vi skal gå for en gråere type. Der, vet du. Og så skal vi ha køl svarte sko. Der, nå er du en stilig dude, ass. Du lager tøff musikk. Klar for å være en rocker, da? Flosh banarba. Så tynn og så veltrett. Å, det er gøy, da. Det er som en trivelig type. Ok, og du... Vi ombestemmer oss her. Du har kreative ambisjoner, du, rett og slett. Fordi du vil bli et musikalsk geni. Det er det du vil bli. Jeg tror vi går vekk fra at du er bråsint. Jo, kanskje du er bråsint. Sånn, musikere er ofte bråsinte, men du skal ikke være nerd, siden da dreier det seg mest om dataspill og sånt her. Du må være kreativ. Bråsint, kreativ og musikkelsker, burde du ikke være det? Du er en spesiell type, ass. Du er kreativ, du elsker musikk, både å høre på det og lage det, men du blir fly forbanna. Ja vel, da tror jeg vi har laget det, men hva i huleste heter du, da? Ja, det kommer til meg nå snart. Det kommer til meg. Jeg har det. Jeg har navnet. Navnet, fornavnet altså, er Otto. Det er kult. Det kan du kan få Otto til å være et rockenavn, liksom. Det kommer til å gå fint. Otto er tøft. Otto er spesielt. Otto klinger bra. Otto er et bra musikernavn. Etternavnet ditt. Ja, det er mye vanskeligere med etternavn. Ok, siden han er bråsint, så går vi for vicious, som betyr slem eller noe sånt nå, på engelsk. Og det er fordi at vokalisten i Sex Pistols, som er et punkband, som er veldig stort og kjent og gammelt, heter Sid Vicious. Derfor går vi for Otto Vicious, og du skal bli en musiker. Da er vi egentlig klare til å sette igjen, da. Så spennende, gitt. Hvor skal vi bygge? Hvor skal vi bo? Dette ligner kanskje mest på California, da. Litt man ville dratt for å leve av musikken. Oi, her var det ikke mye tomter å velge mellom. Oi, det var veldig dyre tomter, da. Å, 1500. Vi kjøper et ferdig hus. Vet du hva? Jeg har holdt på en god stund med å lage han dunnen. Jeg vet ikke hvor mye jeg klippet den etter, da. Men jeg fikk en idé nå. Jeg fikk et innfall. Jeg kommer til å spille mer The Sims. Jeg håper dere er klar for det, fordi jeg elsker The Sims. Men dere kan nå bestemme om jeg skal kjøpe et ferdig hus, eller om jeg skal bo på en tom tomt og ta det derifra. Jeg skal altså spille mer Sims, men jeg skal gjøre det til en dere avgjør greie. Så hver episode skal slutte med at dere tar et valg. For meg. Og Sid. Nei. Og Otto, som han heter. Så, vet du hva? Jeg avslutter episoden der. Dere skal velge... Jeg har valgt da selv at jeg skal bo her i ørkenen, siden jeg ligner på Kalifornien, men dere skal velge hvor jeg skal bo i ørkenen. Om jeg skal kjøpe et ferdig hus, om jeg skal bygge på en tom, om jeg skal bruke sånne ferdigrom. Jeg kommer til å bruke ferdigrom uansett, tror jeg. Jeg orker ikke bygge helt fast sketch. Men om jeg skal bygge på en tomt, eller om jeg skal bo i et ferdigbygd hus, skriv det nede i kommentarene. Putt en tommel opp på videoen om du likte det. Abonner om du ikke gjør det fra før. Så må du huske at jeg og Henrik, vi elsker dere! Og så får du ha en flott dag inntil videre. Da blir det ikke så lenge til neste episode. Jeg har lyst til å spille nå, egentlig. Men jeg må jo høre hva dere sier først. Så inntil neste gang. Ha det bra!